Og gjenstår det bare å legge på beskyttelse, og vi skal starte med rutene. Der legger vi på en 3 års glassforsegling. Den skal vi legge på i 3 lag med 15 minutters mellomrom. Mellom lagene på vinduscoatingen så begynner vi å legge lakkforseglinger på lakken. Her skal vi bruke en 4 års lakkforsegling. Den legger vi på, og så skal den flashe i 3 minutter, og så tørker vi av.